Har du noen gang opplevd at du kommer inn i et hus, en leilighet eller et kontor, og kjenner med en gang at noe ikke er som det skal? Du kan ikke sette fingeren på hva. Alt ser vanlig ut, likevel oppleves atmosfæren trykket. Du får hodepine og konsentrasjonsvansker, og føler kreftene renner av deg. Noe eller noen påvirker deg. Kan det være at du er i åndenes makt? Vi er i Moss, og den gamle industribyen og området rundt har mye å tilby turister og tilreisende. Refsnes gods, Vansjø og Jeløya med anerkjente galleri F15 er noe av det. Dessuten har regionen hele 48 badestrender å friste med. Og selvfølgelig sitt eget turistkontor. Visit Moss holder til i en gammel trebygning fra 1800-tallet midt i byen. Huset har vært brukt til mye forskjellig opp gjennom årene, blant annet hospits og skole. Og siden 2002 har dette vært lokalene til blant andre Visit Moss. Det drives for tiden av tre kvinner. Unn er daglig leder, Lene jobber som markedskoordinator, og Evy deler arbeidstiden sin mellom Visit Moss og Den norske turistforening. Jeg liker veldig godt å jobbe i reiselivet. Jeg treffer masse folk og mye aktivitet og mye liv å røre. Så det er en artig jobb, absolutt. Alt vi gjør er positivt ladet. Om vi setter opp julegater, eller om vi lager mossedager, eller det er matfestival, så er folk glad for det vi gjør. Det er kjempemorsomt jobb. Helt fantastisk. Jentene trives godt med både jobben og kollegene. Allikevel er det noe som slett ikke stemmer. Ja, ja. Og så skylder vi egentlig på at det er telefoner og turister som avbryter oss, men det er egentlig ikke det. Vi bare bruker det som en annen unnskyldning. Ja. Effektiviteten er jo mye, mye større når man sitter og gjør jobber som du trenger dyp konsentrasjon på hjemme. Jeg har vært her i 10 minutter nå og tenkt at det er på tide å åpne et vindu. Men jenten har også hatt mange mer spesifikke opplevelser som de ikke finner noen fornuftig forklaring på. Det vel begynte med, som jeg tenkte mest over, var en malinglukt som var i nærheten av kjøkkenet. Akkurat her er vi kjenner en malingslukt er ganske intenst. Her er vi utgangen av døra. Akkurat liksom et område her på en måte. Det er liksom ikke på andre døra, det er liksom her. Lukter maling? Altså oljemaling? Ja. Ja, rett og slett ja, oljemaling egentlig, ja. For den er jo sterkere enn en vanlig, ja, så den er veldig sånn kjempe... Jeg er litt sånn pysete på sterke lukter, så jeg kjenner det godt liksom i tinningen når den malingslukta er som sterkest, altså. Ja. Det er så intens som å gå inn i et malingsspann, altså. Så kraftig er den lukten. Er det helt avgrenset? Er det sånn? Ja, det er det. Du kommer liksom, så kjenner du... Ja, her lukter det liksom, og så går du litt sånn ut, så her ikke sånn lukt. Kanskje litt svakere, så går det lenger ut, så er det helt borte. Så går du inn igjen i lukten, så er det veldig sterkt akkurat et fast område. Og når det lukter det her inne? Liksom går ut i gangen her, eller? Nei. Nei, det er ingen lukt. Nei. Det er det ikke. Rart. Ja. Og det er ingen som har malt her. Det er ikke noe, det er ingen som har vært og feid kosten over et eller annet. Nei. Flikke på noe. Nei. Men vi føler jo at det er noen som gjør det likevel, da. Vi sier at vaktmesteren har vært der og flikket på. Vi kaller dette her for litt vaktmester som flyr rundt og flikker litt på huset her. Akkurat. Så nå er den i gang igjen, liksom, sier vi da. Ja. Ja, det var litt moro ut av det greiene. Men er det noen vaktmester her? Nei. Nei? Og kommer det en eller annen som skal foreta noe vedlikehold, så blir vel dere også informert om det? Ja, ja. Mm. Det burde ikke være noen grunn for at det skulle lukte maling, eller skulle være noe... Ja, ingen logisk forklaring, rett og slett. Absolutt ikke. Lene har bare jobbet på Visit Moss i 8 måneder, men har likevel rukket å oppleve mye. En av de første konkrete hendelsene skjedde en morgen. Hun var den første på kontoret.
Jeg kom på jobb, låste meg inn, og da var det sånn at det var tungt at du gikk inn i denne veggen når du kom på jobb. Voldsom malingslukt. Så går jeg gjennom resepsjonen, og da når jeg ser innover i lokalet, så står døren på skrått. Og den døren pleier alltid å stå helt åpen. Og det står en nøkkel i nøkkelhullet som aldri har stått der før. Og den sitter da helt bomfast, den nøkkelen. Og i begynnelsen så klarte vi ikke å rikke den, men nå kan vi plutselig vrige rundt da. Men vi får den ikke ut. Ingen. Men hvor kommer den fra? Vi vet egentlig ikke. Nå har vi riktignok mistet en nøkkel i et annet rom, som vi ikke er helt sikre på om det kan være den. Men vi får ikke tatt den ut fra prøven, så vi vet ikke. Men den hører normalt ikke til i døra, da? Nei, det gjør den ikke. Den sitter jo helt bomfast. Vi har prøvd tenger og alt mulig for å få den løst. Det er ikke mulig. Den får den ikke ut, da? Nei. Men er det mange som har prøvd seg? Ja. Absolutt. Sterke menn som har prøvd å få den ut. Det går ikke, altså. En nøkkel forsvinner, og en annen dukker opp og havner i en dør som ikke er mulig å få ut av. Det blir litt sånn sverd i stenen, jeg tenker. Jeg får på en måte en bekreftelse på at det er andre her da, som vi føler veldig på at det er. Og når det blir så klare, det er ikke bare en lukt eller en følelse, men du har en helt sånn fysisk ting som er gjort, så jeg synes det er guffent. Bilder faller ned fra hylla, og kabelen til dataskjermen har på uforståelig vis blitt fjernet. Den der må du faktisk skru. Ja, den skjermledningen din som går fra PC-en. Det er en jobb å liksom plundre til å få ut den. Ja. Den er jo ute. Den var ute en morgen jeg kom på jobb. Og jeg har jo også den telefonen som står der, den svarte. Den? Ja, den har jeg 2-3 ganger, så er den plassert midt på pulten, og så er den koblet i kontakten. Flyttet derifra, dit, og plugget i kontakten. Og plugget i, ja. Det er jo en ganske stor operasjon. Ja. Jeg tenker sånn, vaskehjelpa har vært her og rydda og skulle ordne opp. Mm. Men de som vasker her, er her på dagtid, når vi er her. For de har jo ikke egne nøkler. Så de er her i arbeidstiden og vasker. Og ingen andre har tilgang til lokaler heller som kunne eller ha et ærend på natta? Nei, det er det ikke. Ingen. Så hvem eller hva det er som fortsetter etter arbeidstid er et mysterium. Og det er ikke noen liten jobb de utfører. Så kom jeg på jobb en morgen, og da stod det en tysk brosjyre for alle de andre brosjyrene. I hele reolen? Overalt, eller? Mm. Og da tenkte vi jo først at dette kanskje var noen turister da, som hadde satt feil. Men så tenkte vi, når det var på absolutt alle, altså det er jo greit nok at det står litt hultet i bulter innimellom, men det, på samtlige bortover, og det har skjedd 2 ganger. Når vi har kommet om morgenen, så har det stått sånn. Hvordan kan dere være sikre på at det ikke var nettopp da en tysk turist som var her inne og gjorde det? Vi sitter jo der i resepsjonen, så jeg tror jo at vi hadde lagt merke til det hvis en så sto og stokket om på absolutt alle brosjyrene. Jeg ville også trodd det da. Og den som sitter der har jo blikkontakt i den retningen her. Tidligere var det Evi som satt i resepsjonen, og her opplevde hun flere ganger et merkelig fenomen. Jeg sitter og jobber ute i skranken og tar imot turister, og sitter med PC-en min og skriver.
Og plutselig så ser jeg en skygge. Så ser jeg litt mer sånn, og da ser jeg faktisk at det en dame. Men det går sånn ganske raskt, og så forsvinner hun bare. Kommer herfra? Hun kommer fra kjøkkenet og går. Så ser jeg akkurat når hun går liksom her. Og har noe i hendene, sier du? Jo, hun har liksom hendene opp sånn. Hun holder på med noe her, og så går hun liksom bortover. Hun kommer ut fra kjøkkenet. Ja, på grunn av klærne så har jeg skjønt at hun må være lenger bakover i tid. Kan ikke stadfeste noe 100%, men... Hva har hun på seg? Hun har på seg en lang svart kjole. Og så har hun et hvitt forkle og noe hvitt på hodet. Da ser du henne ganske tydelig, da. Ja, jeg ser henne ganske tydelig. Har du gått ut for å se hvem det var, liksom? Har du gått inn hit for å sjekke? Nei, jeg har bare observert det og skjønt at det ikke noe fra vår tid. Nei, nei. Så da jeg tenkte at det, der går det noen. Proppen til kjøkkenvasken har det til stadighet med å forsvinne, for så å dukke opp igjen akkurat der de nettopp har lett. Sånt blir det gjerne frustrasjon av. Uten propp får ikke vaske opp. Går ut og irritert over at jeg går inn igjen, så ligger den liksom sånn. Eller sånn. Ja, eller oppi her, som jeg alltid leter, for det tenker jeg aldri logisk. Og det har skjedd mange ganger, at den plutselig forsvinner og kommer tilbake. Og Lene eller Unn har ikke ved vannvare stappet den i lomma når de har vært her og tatt med seg. Nei. Det tviler kjempestert på. Men det som hendte inne på kontoret hennes var det ikke like lett å smile av. Tvert imot synes hun det var ganske uhyggelig. Forrige uke her så skjedde noe som virkelig var fysisk bevis at det var noe mer. Her enn bare dårlig luft. Mm. For da den stolen som står nummer to der, den var flyttet langt ut på gulvet når jeg kom inn. Og den døra her som alltid står igjen og ikke her, den sto åpen. Jeg hadde gått ut et kvarter før, og inne hadde ikke vært noen. Så igjen så skal det jo... Oi, det var tunge i solen da. Det er tunge stoler. Så det er ikke noe sånn som går sklir ut på en måte av seg selv. Og jeg setter jo alltid det inntil, for det er jo ikke stort rom, og det er svært møtebord, så vi trenger all den plassen vi kan ha. Så de stolene er veldig nøye på å ha inntil bordet. Da kjente jeg for første gang her på 4 år at dette var fryktelig ubehagelig. Ja. Det var ikke sånn virkelig, selv med alt det andre som har skjedd, så var det, følte jeg var mer aggressivt og mer ubehagelig. Det var en sånn sterk energi her på en måte. Jeg kjente at jeg kjente ubehaget. Og det er første gangen på, med alt som jeg snakket om, så var det det verste, synes jeg. Fordi at det liksom var så fysisk, eller hva er det? Ja, det var følelsen inne her. Det var sånn der, en irritabel følelse inne her. Jeg kan ikke forklare det på noen måte. Nei. Kjente en sånn der... Visit Moss disponerer også rom i kjelleren. Men der nede er det ingen av de tre jentene som liker seg spesielt godt. Her liker du ikke å gå, vanligvis, eller? Nei. Og her har vi da en lyspære som aldri virker. Her har vi hatt elektriker som har vært og sett, og som ikke finner noen feil i det hele tatt. Så den har vi gitt opp. Den orker vi ikke mer med. Nei, det tror jeg på. Her er det jo også noe merkelig som skjer med sykkelet her. Så her er det sånn at det er alltid når vi henter opp en sykkel som vi skal leie ut, så er luften tappet ned til 2,4 pund. Når vi på våren går over alle sykler, så pumper vi det opp til 4. Og så setter vi jo de ned igjen her. Og alltid når vi henter dem, om de har stått der et døgn eller to, en uke, 14 år, når vi tar dem opp, så er det 2,4 pund. Uansett hvilken sykkel du velger ut, eller? Ja. Yes! Har du pumpet her noe sted, eller? Hva står etter. Du? Der står den, ja. Mm. Dette må vi jo sjekke. Ja. Ja, nå må jeg ta på meg brillene, så jeg ser hva som står her. Og her står det 2,3. For jeg slapper litt mye luft. Og den skulle vært oppe på 4, ikke sant? Eller ja. 40? 40, ja. Og dette gjelder da samtlige sykler? Alle sykler, ja. For hadde det vært liksom en eller to eller tre sykler, så kunne man tenkt at det var litt dårlig ventil eller et eller annet sånt noe. Men hvor mange sykler har du her?
Jeg tror vi 15 sykler. Hva skjer med alle sammen? Det mye som rart hos dere. Ja, det det. Ja, vi ble overrasket når vi begynte å ramse opp. Ja. Mm. For de ansatte i Visit Moss føyer dette seg bare inn i den lange rekken av merkverdige hendelser. Men for Lene toppet det seg da hun fikk føle kreftene på kroppen, bokstavlig talt. Jeg skulle ned i kjelleren og hente brosjyrer inne på, i neste rommet. Så går jeg ned trappen, slår på lyset og åpner døren inn til første rommet. Og da får jeg et slag rett inn i tinningen her. Så det gjorde vondt, altså det var sånn skikkelig trøkk. Da synes jeg det ubehagelig, når det begynner å bli så fysisk. Det er greit nok at ting forsvinner og dukker opp igjen, men du blir angrepet på en måte. Sånn på jobb, da synes jeg det ubehagelig. Og den føler vi vel kanskje at den har økt, den fysiske aktiviteten har økt de siste månedene. En ting er jo at dere går rundt og føler dere tappet for energi, at dere blir sliten av å være her og huvudpine. Og så er jo alt dette andre da. Hvordan holder dere ut, tenker jeg. Man lever liksom med det, og så er det jo ikke så, vet man blir vant til det litt. Man lever med det. Og så tenker man noen ganger at man innbiller seg ting, selv om man egentlig vet at man ikke gjør det. Hva er det dere håper på nå? Vi håper at denne klarsynte finner noe eller noen og løser dette her. At du kan få bedre atmosfære i rommene her, og at det blir lettere å både puste og jobbe her. Det ønsker vi veldig. En bedre dag på jobben. Ja, rett og slett en bedre dag på jobben. For å se om vi kan finne årsaken til problemene på turistkontoret, og kanskje komme dem til livs, har vi invitert klarsynte Lilly Bendriss. Bare for å gjenta det litt sånn til kjedsommelighet, vi møtes her fordi at det er den eneste informasjonen du har fått om dette oppdraget, at vi skal møtes her ved Mosseporten. Det er riktig. Det stemmer. Men har du gjort deg noen fornemmelser da? Jeg hadde en drøm i natt, og det gjenstår jo å se om det har noe som helst med saken å gjøre. Fordi at jeg drømte om en gård, med stall og hester. Så når jeg våkna så tenkte jeg, ok, det er interessant. Vi får se. Men ikke noe annet. Ja, nei, jeg har ikke gått inn i noe annet. Jeg har ikke det. Vi skal i hvert fall kjøre bil noen minutter. Ja, ok. Fint. Ok. Nå nærmer vi oss, faktisk. Ingen bondegård. Nei, nei. Vi får se om noen kommer inn. Ja, sånn ser det ut her. Stort hus, men ingen gård. Nei. Stort hus. Her. Nei. Ja, ok. Jeg tror jeg blir ønsket velkommen her. Jeg får ta med brillene da. Ja, her stakk det skikkelig til. Det så sånn ut. Hva var det? Nei, altså, måten jeg får signal på, det er måten min greie å jobbe med, er jo at jeg kjenner det som en slags elektrisitet, som om jeg får støt, der det er paranormal aktivitet. Så har jeg en herremann bak ryggen min allerede. Jeg tror ikke han er alene, men i hvert fall er han den som kommer først. Høy, litt mager, mørk, litt sånn innhula i kinna og litt lut.
Det er bare sånn som kommer inn. Jeg lar det være der nå, for det er veldig viktig at jeg får sjekket ut området. Ok? Min plass. Du spratt opp. Ja. Ble du jaget av gårde? Jeg ble jaget av gårde. Min plass. Det er altså en skikkelig strøm som vibrerer, og det blir veldig trykk i hodet. Tungpusta er det klassiske. Og prikking, tungt i hodet. Så jeg skulle jo tro at de som er her må kjenne det i hodet, rett og slett. Og også ha en opplevelse av at det er litt tungt å puste her. Dette kan jo høres litt søkt ut da. Jeg hører meg selv si det, og så tenker jeg at dette er litt søkt. Men jeg sier det likevel, Tom. For det er som når jeg går nedover, jeg blir trukket veldig nedover. Og som om det under huset ligger veldig mye beinrester. Og så tenker mitt praktiske selv at hvis her lå noe under, så ville de jo ikke ha bygget. Men det er jo en gammel bygning, og den gangen var man kanskje ikke så nøye med hva man bygget opp på. Og her er vel veldig mye gammel historie. Men jeg har ikke så lyst til å begi meg inn på det, for meg tenker jeg at ok, ta det som er mer nærliggende, Lilly. Nærmere historie, fordi igjen så er det jo klart at vi er en bygning nå som har lag på lag mye historie. Så jeg går da inn på andre rommet her for å kjenne om det er en forskjell eller om det er en gjennomgående strøm dette. Så når jeg står her sånn så kjenner jeg det i ryggen, ikke forfra. Om det kommer gjennom veggen. Så er det som om jeg hører rasslinga av et nøkkelknippe med mange nøkler på. Og jeg får vel en kombinasjon med denne herremannen som er med dette nøkkelknippet. Har nøkkelknippet til alle dørene. Men ikke bare dette huset. Det er som om det er noe i området også, og også rydde på en måte. Hvis man ser noe, så rydder man. Det skal ikke ligge strødd. Det må legges i bunker, og det må ryddes. En som er opptatt av at det skal ligge i bunker. Og samtidig så får jeg bokholderi. Altså, det er som om at her ligger bøker som man skriver med hånd. I gamle dager så skrev vi dagbok og ut og inn og kredit og debit. For det er også hatt arbeide eller styrt med å føre bøker eller føre overoppsyn. Så en ting er nøkkelknippet, men det er også bøker som det da blir skrevet i. Ok, jeg går bare videre utover her. Så har jeg igjen denne her mannen. Jeg får navnet Ludvig. Igjen dette med navn. Men Ludvig kommer inn som et navn til meg da. Og han, som du sa i sted, har en slags myndighet i kraft av at han har nøkler og disponerer de og holder orden her. Og også denne følelsen av at folk kommer for å overnatte her. Eller det kommer folk inn som ikke tilhører her, som er her og drar igjen. Men så er det som om
de døde kommer inn og også vil overnatte her og være her. Og de har ikke noe her å gjøre. Og han vil ha dem bort. Men Ludvig, når bodde han her da? Jeg blir veldig i konflikt med meg selv. Fordi at igjen så kommer det til 37 opp. Men jeg får et 18-tall foran. Jeg har nå 11. Ikke elv, men det er en kanal som ikke går så langt unna her. Ja, det må ha vært en del kamper her. For det at når jeg får denne elva, får dette vannet, så flyter det døde kropper. Og det er ikke andre verdenskrig. Det er kjent tilbake. Og da er det kamper som... som jeg tror hadde med Sverige å gjøre. Altså, da begynner det å bli... Altså, ja, tilbake igjen. For det er liksom mange døde kropper, det er blodbad, det er mange som ikke får en grav. Jeg vil ikke kalle det massegrav, det høres veldig dramatisk ut, men det er som at det her er mange som ikke fikk en grav. Og det har å gjøre med et slag, det har å gjøre med det kryssende klinge. Gå inn her. Etter en ny runde i rommet registrerer Lilly to kvinnelige skikkelser. Jeg får en kvinne med en tettsittende drakt, en grå drakt. Og jeg får en som er her og steller, koker mat, vasker. Hun er lyshåret. Og jeg spør hva er navnet, og jeg lurer på om det kan være Sunne, Sunneve, Sunn, på S-Sunn. Men hun kom nå, der du står nå? Ja. Okay. Og denne andre kvinna som virker som hun er en form for sekretær, eller hun er veldig korrekt antrukket da. Men som om den ene gir ordre til den andre. Akkurat. At nå må du gå og gjøre det, og du må hente det, og kan du ordne det. Veldig praktisk. De er her på samme tid da? Mm. Dette er nok samme tid, ja. Til slutt viser vi Lilly døren hvor den urokkelige nøkkelen står. Kan du prøve å få ut den nøkkelen av den døra? Nei. Nei. Det rare er at den plutselig dukket opp, forteller de som jobber her. Og den har aldri vært noen nøkkel i den døra. Plutselig så står den inne, og de får den ikke ut igjen. Nei, han hadde raslet jo med nøkkelknippet sitt. Mm. Skal vi se om vi får den ut? Det er litt sånn sverd i stenen hvis du gjør det, Lilly. Så... ja. Det er super, Lilly. Okay. Lilly har dannet seg et bilde av hva som forårsaker forstyrrelsene i lokalene til Visit Moss. Det er de tre ansatte nå spente på å høre mer om. Først må jeg jo si at jeg er i dyp beundring over at dere klarer å oppholde dere her i det hele tatt. For jeg måtte flate ut på sofaen i sted. Jeg har jo vært med nå i det 8. eller 9. året. Og det er enkelte sted som utmerker seg energimessig, og dette er et av de. Og det kan alltid ting åpenbare seg veldig fort. Men når jeg kom inn døra, så fikk jeg umiddelbart en herremann bak meg, som veldig tidlig meldte faktisk sin ankomst. Og fulgte med meg. Og det som han viste meg da, det var at han bar på et stort nøkkelknippe med mange nøkler.
han hade också några böcker under armen som virkade som det var regnskapsböcker. Jag fick en upplevelse av att han hade haft ansvar för städer för att låsa, lucka, stänga. Men jag klarte faktiskt inte att finna ut av om han hade ägarskap till städer. Och så var han en lite yngre kvinna som jag upplevde var norsk som gick och vaska, ställte och laga mat och styra runt omkring. Och hon var lite mer, sa inte något, hon gjorde som hon fick besked om. Jag har ju också arbetsplatsen min där ute i, som vi kallar skranken. Och då ser jag av och till en dame, en jente som går från köknet och ut där. Ja. Men hon gör inte så mycket av sig. Hon Nej, går hon bara går. Bara går, ja. Så jag har bara observerat och så är grejt liksom hur är där och så jobbar jag vidare. Ja. Så det är säkert henne jag har sett där. Kan vara henne jag fångat upp. Det var jättespännande. Och i och med att det kom upp en god del som det vi hade på måte följt på för också, så var det helt strålande. Jag syns hon hade funnit otroligt mycket av det som vi följer och upplever. Att hon sen sätter en vaktmästare som vi också har kallat henne. Det var ett jätteintryck. Ja, ska vi försöka se om vi kan få förändra på detta fältet? Mm. Ja, gärna. Okej. Då ber jag om hjälp från den andliga världen. Jag ber om fristillelse för de som uppehåller sig vid jordplanet. Igen välsignes detta hus. Och jag tackar för välvillig assistansen och sätter stede fri. För att efterpröva Lillys upplysningar startar vi med att försöka kartlägga historien till huset. Adressen hit är nu Skoggata 52. Men till detta huset har det varit många adresser upp genom tiden. Det gör efterforskningen vår extra utfordrande. Huset blev byggt så långt tillbaka som i 1851. Før det låg ett annat hus på denne tomta som blev uppfört cirka år 1800. I boka Mosiana från äldre tider finner vi följande information om byggningen, eller Karl Johans hospital som den också het. Hospitalet var en försörjeranstalt för trängande innan Moss by, alltså ett slags fattighus. Folk kommer för att övernatta här, eller det kommer folk in som inte tillhör här, som är här och drar igen. Fattighuset blev senare sålt och flyttet till ett annat ställe och en ny byggning blev rejst på den gamla tomta. Det är den vi har besökt. I folketellingen från 1910 finner vi något intressant. Alla beboere som är registrerat på denna adressen är kvinnor. Kan det vara att detta har varit ett rent kvinnohus? Det är det faktiskt sparsamt med upplysningar om. Det är ju inte så fryktligt mycket på tryck om historien till detta huset. Nej, det är nog inte. Men en av lånarna fortalte om en speciell historia då de kom flyttande hit till oss. Ja, hon kom till oss fordi hon med sin mor kom flyttande till Moss på helt på begynnelsen av 50-talet och bodde en period i detta huset. Och där bodde också då hennes tante som var en enslig kvinna och hon hade bott där någon år sammen med en del andra ensliga kvinnor. Var det ett rent kvinnohus då? Som vi har förstått det så var det en slags kommunal bolig för ensliga kvinnor. Vuxna ensliga kvinnor. Lilly fick upp namnet på flera personer hon mente hade förbindelse till huset. Bland dem två kvinnor som hon beskriver slik. Verkar som hon är en form för sekretär eller en väldigt korrekt antrycket då. Denna andra, hon är väldigt dagligdags klädd då. Och jag lurer på om det kan vara synne. I folketellingen från 1910 står alltså 10 kvinnor uppfört med adresser på detta stede. Varav en som heter Sørine. Ikke helt ulikt Synne eller Synnøve hvis vi lägger god vilja till. Men vi finner ingen fler upplysningar om Sørine. Huset beholdt trolig sin rolle som kvinnehus helt fram til 1963. Bygningen ble etter hvert solgt, og har i nyere tid inneholdt alt fra skole til restaurant og kafé, før det til slutt ble solgt til Moss kommune. Kommunen etablerte turistkontor her i 2002.
Lilly registrerer også en mannlig skikkelse, som hun mener skal ha drevet med bokholderi og regnskap, og hatt en slags vaktmesterfunksjon på sted. Jeg får navnet Ludvig. Hvor bodde han her da? Igjen så kommer det til 37 opp, men jeg får et 18-tall foran. Vi kontakter Moss historielag for å høre om dette er en person de er i stand til å identifisere. Jeg kjenner ikke akkurat til noen med navn Ludvig, men jeg vet om en som heter Carsten Smith. Og han var vist kjøpmann her i byen, og han jobbet som en slags husforstander eller vaktmester her. Og han var her i over 40 år. Akkurat? Han var her fra 1840 og helt til 1879. Hva slags sted var dette huset på den tiden der da? Under hans tid så var det jo først og fremst et slags pensjonat der personer kunne bo. Og jeg regner med at han har hatt flere forskjellige roller. Kjøpmann Carsten Smith hadde mange jern i ilden. Ikke bare var han forstander på hospitalet, men han drev også bryggeri og brenneri. I tillegg importerte han jern og stål og holdt logi og stall i egen bakgård for bønder som kom langveis fra. I 1867 ble Smith direktør i Moss Sparebank. Om Carsten Smith er mannen Lilly fornemmer er vanskelig å si, men hun fikk også opp en mer dramatisk historie i tilknytning til stedet. Det må ha vært en del kamper her, som jeg tror hadde med Sverige å gjøre. Det er liksom mange døde kropper, det er blodbad, det er mange som ikke får en grav. Historielaget har spennende informasjon rundt dette. Det har faktisk vært to slag her i Moss, og det skjedde i 1716. Det første slaget, det skjedde den 26. mars. De hadde et lager i byen her, med rasjoner og mat til den svenske hæren. Dette likte jo ikke nordmennene, så de gikk inn og så overfalt de dette svenske laget som lå rett her nede. Og det endte med et stort slag hvor 60 personer ble drept, og 350 svensker ble tatt til fange. Og en måned etterpå, den 23. april, så hadde svenskene på ny forskanset seg her i byen. Det likte ikke nordmennene, så en oberst som heter Vincent Budde, han kom med 1000 mann hit til Moss og overfalt svenskene på ny. Og da var det et stort og blodig slag, hvor over 160 personer ble drept, og 500 svensker ble tatt til fange. Så det har vært slag her. Det er gått 4 uker siden sist vi besøkte jentene på Visit Moss. Nå lurer vi selvfølgelig på om de merker noen forandringer. Hvordan er det med dere? Det har blitt bedre her. Det har det. Så vi har ikke den ekstreme hodepinen som vi hadde før. Men det er litt opp og ned. Jeg kan vel si det sånn at etter at dere hadde vært der, så ble det veldig mye bedre. Mm-hmm. Men nå synes vi vel at vi merker at noen ting begynner å komme tilbake. Ja vel. Hva da? Det er litt andre ting, og føles kanskje ikke så tungt. Enda i hvert fall. Så nå er vi litt usikre på hvordan det blir, men for det har på en måte blitt liksom mer og mer. Men det er på en litt annen måte, føler jeg, egentlig. Og så fortalte du om brosjyrene i sted. Ja, da har jeg vært en tur ned i kjelleren, så kom jeg opp igjen, og midt i trappen så fikk jeg en sånn følelse av at jeg var nødt til å se bort på brosjyrstativet. Og da står det mange tyske brosjyrer der foran de andre brosjyrene. Sånn som vi har opplevd før. Nøkkelen som står i den ene døra der, da har den løsnet, eller? Den står fast. Bom fast den da. Den er borte å prøve hver eneste dag. Du er det, altså. Ja. En vakker dag. Ja. Men er det sånn da at dere tenker at dette forsøket var litt forgjeves? Nei, ikke forgjeves. Nei, absolutt ikke. Nei. Jeg føler jeg har fått hjelp til å fjerne noe. Mm. Og nå vet vi at det går an å gjøre noe med det. For at vi har jo fått hjelp til noe av det, så mulig at vi får jobbe videre med det. Jeg får jo i og for seg på våre veien håpe at dette er bare den siste krampa. At dere får en hodepinefri arbeidshverdag. Tusen takk, det håper vi også. Ja, det håper vi virkelig. Og i hvert fall takk for at vi fikk lov til å komme på besøk. Ja, tusen takk for at dere kom. Om Visit Moss har hatt, og kanskje fremdeles har, besøk fra en annen verden, er ikke godt å si. I så fall kan det bety at hendelsene her har en litt annen sammenheng enn det den klarsynte mente.
eller at det hun så var bare faktisk toppen av det hun mente var et isfjell av energier i grunnen her. Så det igjen kan jo tyde på at Moss har fått en ny attraksjon å by på. Takk for kvelden.